Vi tar... Take two. En litt kjappere intro da. Ja, man kan det. Tar det du? Ja, vi skal montere luftkjøring på denne, så vi må rydde og ommøblere litt. Flytte på bilen, så skal vi filme litt av det i dag. Ja. Ska byta stol, Henning. Ska med? Ska du köra? Ja. Ja, det må gå långt. Nu har du ju certifikat. Ja, det har du. Alltså det sist. Yes. Ja, da har vi kjørt en tur. Kjørt en tur, ja. Hørt på eksosen. Den var ikke noe støyende. Veldig fin. Ja, den var veldig fin. Ja. Og overrasket over hvordan smilene er egentlig. Ja, veldig. Så. God å kjøre. Ja. Veldig fine med de felgene. Høyden på bilen er egentlig veldig bra. Det er ikke oløvisk av fjøret som står på den. Men den skal nok ikke være så lav originalt. Vi går ut fra at det er originalt. Ja, vi gjør i grunn det. Det blir da standardhøyden med dette som ligger her. Ja, men før vi begynner på det, vi har peilet olje på automaten. Ja, litt lite. Ja, men motor og gir var varmt, den stod gikk på tomgang og var parkert med park. Ja, så det, vi får bare følge på mer. Resten gjør rest opp igjen. Ja, det er ikke noe vi trenger her akkurat nå. Så hva det heter dette systemet som ligger her, hvem som har levert det? Det er jo et tysk, TA Technix. Levert gjennom luftunderstell.no, ikke det? Ja, pood, så de kalles firmaet sitt. De har levert dette. Vi hadde en del telefoner da, til flere som selger. Det var ikke det mest vellykkede telefonene. Nei, men fant du ut at vi var trygge på pood? Vi var veldig trygge på dem. Der kom kunnskapen frem. Veldig godt frem. Ja. Fikk en god forklaring litt i forhold til godkjenninger og hva som gjelder for å få det godkjent. Ja. TÜV-papirer. Ja, så der begynte vi med å sende inn vognkortet. Kopi av vognkort og bestilt på chassinummer på bilen. Ja. Så da kommer TÜV-papiren i eget rekommendert brev. Og det er da merket med chassinummer til denne bilen. Og det går på akselvekter og alt dette med TÜV-greiene. Ja, det ble noen spørsmål etter frem der, bare på akselvektene, for det var ikke en 500. De var ikke helt sikre på at dette var rett. Nei, men det står nå i vognkortet, det står på skiltet på bilen, så da er det jo greit. Ja, og det ordner seg, så det har vi fått, det er papirer på vei. Ja, vi har jo ikke fått det, vi kan gå gjennom det vi har fått. Begynner her fremme kanskje? Det kan vi. Detta är då belgaren som ska vara framme. Denna här blir då satt upp i där så fjör och står opprinnelig. Vi fjerner då fjörhatten original, sätter den på och skruvar den fast i den i nedre bärebru. Och den här kommer upp i motorrummet, ett hål som man kan se in i fjöret. Ja. Så det är forholdsvis greit. Egne støttemperer, de har sen för Mercedes har ett fäste som sitter fast här, så är skrudd med två skruvar, så följer med ett löst fäste och bolt. Ja. Så det blir för så vidt en nog så lik dämpares original. Han ja. Har väl lite kortare så han kan gå lite längre ner. Ja, så har du bak. Så har vi bak. Där är ju dämparen inne i fjöret. Så där tar jag direkt dämparen, sätter denna i. Dämpar och fjör och går väck, ja. Ja. Och så är det mer som ett gängeslag som då ska i där de hålen där, upp där så stötdämparen overför, så står ju den uppe i där så fjärrar går. Vad gör du då med den nedre fästet? Den nedre, då blir det monterat detta här. Upp i bärebruet där så ja. Fjärrar har stått, där sätter den, skruv fast belgen i den. Och där så stötdämparskruvarna har varit. Där skruvar detta, den på undersidan, den på uppsidan. Då får du ett stötdämparfäste. Då får man ett nytt stötdämparfäste. Det blir lite längre bak på bilden då? Ja, då flyttar man dämparen ifrån till en helt annan placering. Ja. Ska man se lite på... Dämparna har en lite speciell design på grund av det att de blir flyttade. Ja. Det är inte så vanligt att se den typen av infästning. Det som är... Her mangler man noe, ikke sant? Det mangler noe, eller det er noe som ikke stemmer helt. Ja. Øvre støttemperfeste bak, der har vi ikke helt kontroll. Nei. Vi har en formening om hva vi skal ha. Av en eller annen grunn så har vi ikke fått det der, men det jobber POD. De jobber med saken. Ja, de har jo møtekommerne. Og i kontakt med Tyskland og produsenten, og de holder på å skal ordne opp i det, så vi skal få de rette delene. Ja. Og som sagt, vi mangler en del. Vi har ikke fått kompressor, tank og styring og ventiler og alt det der. Det var litt forsinket produksjon. Ja. Men det er på vei, var det ikke sånn? Det er på vei. Ja. Og så litt av... Ja. Instruksjonene vi får, det er ikke til 126. Nei. Det er til 114, 115. Ja, det er nok så likt på alle, så sånn sett så skal det være greit. Hadde vi hatt den rette bjelken til øvre støttemperfeste, så hadde alt dette vært ganske logisk. Ja. Det egentlig sier seg litt selv alt. Ja. Så litt av grunnen til vi har omøblert litt her og flyttet den bilen, at når vi skal legge opp tanker og kompressor og det, det skal vi jo i bagasjerommet, så triller vi nødvendigvis litt frem, men vi skal ut med høyre sete, ut med baksete, terskelister og vippe litt teppet til siden, så vi får lagt opp skikkelig slanger og elektrisk, ja. Og da kommer vi ut her med batterier og kan fordele slangerne fremme nok så greit, og strøm. Ja, så går jo det att og frem der. Ja. Det, så, ja, og det mangler, det er på vei. Ja. Så dette blir jo bare en rene intro, men da ser en i hvert fall hva som er planen fremover, og målet er å være ferdig i god tid før 1. mai. Ja, det var det som var tanken. Vi kommer også til å gå litt, etter hvert som vi holder på med dette, så kommer vi til å gå litt djupere inn i dette med hva det innebærer å få det godkjent. Ja. For det er ikke bare å si at nå har jeg fått et sett som har TÜV-papirer, og så bestiller jeg sin time på trafikkstasjonen, og så tror jeg at dette skal gå greit. Så enkelt er det ikke. Nei, det var noen mellomstasjoner der, men det tar vi. Ja, det er litt der. Hjulstilling og forskjellig dokumentasjon på lufttrykket når den ble tatt, og forskjellig. Så ja. Det skal man komme litt mer detaljer på etter hvert. Men så snart som jeg har da styring og kompressor og tanker, så begynner vi med monteringen i bilen. Ja. Og da kjører vi filming fortløpende for å få... Ja. Vi håper vi kan levere en... Når vi er kommet i gang da, så håper vi å levere en film i vekker, sånn at vi får en liten framgang, og de som er interesserte kan få følge med på dette her, hvordan vi gjør det, og litt utfordringer igjen det kan bli med å få alt ordentlig lagt opp. Ja. Vi kan også nevne det, vi har jo drevet med service på bilen nå. Ja. Vi har kjøpt en del servicedeler i forhold til hjulstilling og litt sånt. Opphengskula skal byttes, ei styrekula, hjelpesnekker skal få ny foring, Og det er noe vi prioriterer fordi at vi vil ha bil i orden, en god teknisk stand, ja, før vi begynner på dette her som er litt mer sånn gøy prosjekt. Ja, det er jo derfor vi har prioritert å ta oljeskift og rette opp i båndpanner og lakkeringer og litt sånne ting også. Ja. At ting skal være i orden før vi begynner med det som er gøy. Ja, vi skal også ha diffen ned og gå over den. Ja. Det har jeg gjort en sånn 250 ganger før, så det skal vi få til. Ja, det blir kjekt. Så skal vi filme en liten kjappe på det. Vi skal plukke den og så gå over den og se litt på tantklaringer og hvordan den er sleten og forspenn på lager og litt sånt. Nye tetninger. Sånn at vi får vite at alt er i orden. Bilen skal være i orden. Ja. God teknisk, gode kjører. Vi skal kunne kjøre på treff i Vallåkra, for eksempel. Norge og Sverige på treff hvis vi ønsker det uten å tenke oss om. Hive bagasje baki og så bare ta ut. Ja. Det skal være en driftssikker, god bil. Han er 40 år gammel over det, og da er det jo selvsagt ting som kan være utfordrende, skal vi si det? Ja. Men sånn som han fremstår nå, så er han veldig grei. God å kjøre, fungerer lett, starter lett, og er alt girer fint. Og ja. Ja. Skal vi gå til en avslutning? Ja. Nå har vi ikke så mer man kan si om akkurat dette nå. Nei, jeg får håpe det ikke går så lang tid før vi får dele, og så litt annen type film i dag, og så får alle klikke liker hvis de mener det er noe å klikke på. Og så abonnere, kommentere og spør. Setter veldig pris på kommentarer. Ja, men noen har spørsmål om dette. Nå har vi i grunn tillignet oss litt informasjon og kunnskap, og mer skal vi. Vi skal være trygge på hva vi holder på med. Vi skal også være trygge på å fortelle prosessen med godkjenningen. Det kan være nyttig, så følg med. Ja. Ja.